Vi har hatt alle A-lagsspillerne på besøk på Sandvika Storsenter. De har blitt utfordret av unge, lovende fotballspillere i FIFA. Og skrevet autografer og masse selfies, og så det har vært gøy. Hva inntrykk har du av spillerne? Har de likt seg her i dag? Ja, det er gøy når det er så mange ivrige barn til stede. Så jeg tror de synes det var stas. Så at OI var i nærheten av å tape mot en 10-åring i FIFA, så, men han hentet seg inn, så det har vært bra. Merker at det er flere folk hjemme som skal på kamp på Nadru i morgen, så det er ikke alle som er på Påskefjellet. Det er jo viktig at vi er ute blant folk og får hilse på spillerne personlig. Det er mange barn som setter stor pris på å få møte heltene sine, så det er klart at det er viktig at vi er ute og viser oss fram. Vi har skrevet litt autografer, og så har vi prøvd å få folk til å kjøpe litt Stabæk-ting og sesongkort og sånn. Så det har vært veldig bra. Pratet litt med folk og sånn. Og hva har det vært å møte fansen? Altid bra å møte fansen. Fansen er det viktigste vi har. Så ja, det er viktig å støtte fansen og at de støtter oss, ikke sant? Så det er utrolig moro.